En undersøkelse viser at et flertall er for at utsendelse av asylbarna bør utsettes. 53% ønsker utsettelse, mens de resterende i undersøkelsesgruppen fordeler seg noenlunde likt mellom gruppen utsendelse som bestemt og gruppen vet ikke. Samtidig er det et betydelig flertall i undersøkelsen som ikke ønsker en liberalisering av asylpolitikk. Begge synspunkter som ved første øyekast kan oppfattes som innbyrdes motstridende, er høyst forståelige. Det saken dreier seg om er hensiktsmessig regelutforming, rask og effektiv saksbehandling og øyeblikkelig effektuering etter domfellelse. Jo, jeg er for at barn som har vært i landet mer enn 3 år bør få opphold. Problemet er at de aldri skulle ha vært her så lenge. Det er det ansvaret myndighetene må ta.